Jeg sitter og skal gjøre ferdig de siste småtinga på videoen som skal ut i dag, som er en lookbook med meg. Jeg vet at dere har mange av dere har spurt om det kommer en lookbook med meg, og gud, jeg kunne ordna meg litt da. Og det gjør det i dag. Så jeg må bare ordne et par småting på videoen før jeg kan laste den opp. Jeg gleder meg så fælt til direktesendinga i kveld. Litt på grunn av det er så lenge siden vi har hatt en direktesending, men mest på grunn av det vi skal fortelle dere. Og jeg gleder meg så fælt, jeg gleder meg så fælt. Og jeg kunne sagt hva det var nå, for dere ser jo ikke den her før direktesendinga er over, men jeg vil ikke si det før, uten Guro. Det her er en sånn ting som jeg og Guro må fortelle sammen. Så jeg velger å være litt mysterisk litt til. Mysterisk? Mystisk? Mystisk heter det. Så ja, jeg skal få gjort ferdig det, og så skal jeg se om jeg kanskje kan få gjort noe her hjemme før Guro kommer hjem. Guro er hos det. Hun har sagt at hun skal komme hjem litt tidligere i dag, sånn at vi kan forberede oss og gjøre oss klare, holdt jeg på å si. Til direktesendingen klokken 7. Gleder meg, ja, ja, ja. For dere som legger merke til dere, så har vi nå vinduene bak oss når vi sitter i sofaen. Så vi har ommøblert i dag. Vi er ikke helt ferdige, men nå må vi ta en liten pause, for det er direktesending. Jeg sjekka, og jeg tror faktisk det er en måned siden sist. Det er jo litt for lenge, spør du meg. Men nå har jo vi vært på ferie og greier, da, så det er jo derfor. Så nå bare gjør vi stand alt og sånne ting, og så får vi fortsette å gjøre litt her etterpå. Vi skal jo også ha litt middag i dag. HB? Ja, så nå må jeg hjelpe Guro. Hallo! Jeg er her. For første gang på evigheter, føles det som. Jeg ser også at jeg har et sånt sår på leppa, som blør. Gøy. Nå sitter vi egentlig bare og venter på at livesendinga skal begynne. Det er 4 minutter igjen. Og jeg gleder meg til å fortelle dere! Ja, det blir veldig spennende å nå endelig kunne vente, eller fortelle noe som vi har visst i 10 måneder eller noe. Ja, nå har vi faktisk blitt så lenge. Ja, så holy crap, det har blitt så lenge! Yes! Oh, så det gleder vi oss til, pluss at vi skal feire 1000 abonnenter. Så det her blir en veldig bra livesending, tror jeg. Nå er det jo litt synd, for både jeg og Pia er litt sånn småsyke, og vi hoster og harker og snufser og sånn. Så, men, sånn skjer. Vi klarer jo å prate samtidig allikevel. Vi klarer å holde på litt grann, i hvert fall. Ser du? Vi vil jo prate så lenge, så ikke jeg bare, så ikke vi blir sånn... Ja, da skal jeg prate. Det var bare... jeg skulle prate, jeg. Jeg må fortelle om auditionen din, da. Ja. Jeg skal jo da på audition i 1. oktober, fordi at de som jeg var statist for, de søkte etter skuespillere. Og så sendte jeg da en søknad og sa at ok, det her kunne jeg tenke meg å være med på, for jeg studerte jo drama på høyskolen et år, og jeg synes det er kjempegøy, og kunne gjerne tenkt meg å gjøre det mer, da. Så da skal jeg på audition, og jeg må lære meg noen sånn manusuttak, holdt opp å si, hva heter det? Utklipp? Nei, altså noen sånn... Utdrag! Utdrag, takk! Tror jeg det du prøver å komme frem til. Tusen takk! Pluss at jeg må lære meg en monolog. Det er litt scary, men jeg tror jeg har funnet... Ja, det er lurt. Jeg tror jeg har funnet ut hvilken monolog jeg skal ta, og hva jeg skal gjøre og sånn, så... Jeg må bare forberede meg og øve, og liksom få det til å høres naturlig ut og sånne ting da. Så det blir morsomt. Hva er den vanskeligste endringen dere har hatt på grunn av slankingen? Det å spise ofte. Ja, helt klart. Og det å spise frokost. Ja, altså for meg, altså jeg hadde kanskje 2 måltider i løpet av dagen, og så gikk jeg sånn småspiste resten av dagen. Og det telt ikke. Så det å på en måte komme inn i en rutine hvor du liksom... Spiser med faste mellomrom, og veldig viktig å få i seg det første måltidet på morgenen. Så det er på en måte det der som har vært vanskeligst, men man lærer seg jo. Plutselig så merker man, oi, nå spiser jeg 3 måltider om dagen, og så, oi, nå klarer jeg 4. Så det blir på en måte, det blir jo en vane det også til slutt. Guro har lagd middag til oss, og det ser så fantastisk godt ut at jeg bare gleder meg til å spise.
Jeg sitter også og redigerer videoen til i morgen. God kveld. Jeg har nettopp dusjet og prøver nå ut en ansiktsmaske. Det her er fokus. Skal vi se. Her. Unani. Jeg vil ikke fokusere. Vent da. Unani Dermo Defense Face Mask. Det er noe vi har fått i en glasseboks. Og den er helt sånn klar. Men du skal ha den på deg i 10 minutter. Så da bare fokuserer vi her igjen. Så den skal nå være på i 10 minutter. Jeg prøver også ut en håreddik til håret. Som lukter så utrolig bringebær at det er ikke helt sant engang. Som tydeligvis skal gi håret mer glans. Så da tenkte jeg kunne teste ut den nå. Det er sånn som skal skylles ut, så det gjør jeg i dusjen. Den er fra Yves Rocher, og er noe jeg har fått gratis med en bestilling en eller annen gang. Eller kanskje jeg har bestilt den, hvem vet. Det er ganske lenge siden, men jeg har ikke åpnet den før nå, så jeg tenkte jeg skulle begynne å bruke den. Så da får vi face mask og håreddik. Woohoo! Hvordan var ansiktsmaska da? Ja, bra. Og nå har jeg smørt meg inn med både krem og brukt toner og... Folk ville jo se skincare-rutin, så da tenkte jeg da må jeg skaffe meg en skincare-rutin da. Ellers så blir det ikke store videoen. Pushen over smerter. I know. Og da er det veldig kald. Twisties! Akkurat den normen. Men vi tenkte at vi skulle ta en sånn liten kjapp tid nå og så snakke om det vi annonserte i livesendingen i dag, for dere som ikke fikk sett den. For vi sa jo det at vi hadde noe veldig spennende å fortelle. Og det er jo veldig spennende, og vi skal fortelle det. Mandag 26. september klokka 23.50. Så går det en dokumentar på NRK3 som heter Langt til bloggertoppen. Eller Langt fra bloggertoppen. Nei, Langt til. Ja. I hvert fall, uansett. Eller er det fra? One moment, please. Så skal jeg sjekke. Det er greit å vite navnet. Jeg kan snakke videre. Det er en dokumentar som jeg og Guro er med på. Det er en episode, for dette her er en dokumentarserie. Så det er en episode som skal handle om det. Og det skal da handle om meg og Guro, altså Norway Twins, og en som heter Fredrik, som også blogger. Ja. Guro skulle bruke lang tid på å finne ut av det her, så... I hvert fall, vi skal filme en storytime om det her, så det kommer en egen video om det, mest sannsynligvis på tirsdag eller onsdag. Men vi annonserte det i livesendingen i dag, og det var utrolig gøy, og det virket som dere synes det var veldig gøy også. Jeg vet at det er veldig sent, men det går i reprise dagen etterpå, altså tirsdag 27. september, 9:55 er det vel. Og så skal det også ligge på, både på, altså det kommer til å ligge på nettet. Så fort vi har linker til det, og sånne ting, så kommer vi til å legge det ut på Facebook, Snapchat, Instagram. Langt til bloggetoppen. Ja. Så vi er utrolig spennende. Vi har visst om det her i 10 måneder. Så det har vært veldig vanskelig. Det har vært vanskelig å ikke prate om det, det skal vi ærlig innrømme. Pluss at... Siden vi vlogger hver dag, så har det vært vanskelig de dagene som de har vært her og filmet, så har på en måte ikke vi kunnet vlogge på vanlig måte, fordi vi kunne ikke få med dem, men det, altså, nei, nå er det bare en uke igjen til at det skal gå på TV, og jeg merker det at jeg er skikkelig spent, det kommer til å bli rart å se seg selv på TV. Ja. Men det er jo gøy også, selvfølgelig, vi... Jeg er bare så utrolig takknemlig for at vi fikk lov til å være med, og at vi har fått den muligheten her. Mm. Det er selvfølgelig ikke noe man takker nei til, i hvert fall ikke jeg og Guro hadde ikke lyst til å takke nei til det. Vi har faktisk et klipp som kommer til å bli med i storytime-videoen av Guro, for at Guro forteller meg på jobben at vi har fått mail angående det her. Det filmet jo, og det er litt gøy å ha. For, jeg tenkte forover. Ja, altså de har vært her og filmet en 5-6 ganger, tror jeg vi har vært sammen med dem, og de har filmet oss i flere timer. Mm. Og vi vet ikke hva som kommer til å være med i dokumentaren, for vi har ikke sett dokumentaren, vi får nok ikke se den før dere ser den, for å si det sånn. Men
Det skal bli veldig, veldig spennende, og jeg gleder meg til å se, og jeg gleder meg til å høre fra dere, hvis dere får sett på noe, hva dere syns, da. For dere er jo seerne våre, så det er jo liksom, det er veldig viktig for oss at dere liker det også, da. Yes. Men, så ja da, vi skal på TV. Vi skal hilse til Vicky, som har bursdag i dag. Eller, jeg regner med at det er da, altså i går, for dere da. 18. september. Så gratulerer med dagen! Ja. Det var meget unisont og vakkert. Ja, vi prøver igjen til. 1, 2, 3. Gratulerer med dagen! Det var bedre. Ja. Da sier jeg natta også. Guro har gått og lagt seg, og nå er det på tide at jeg går og legger meg opp, for jeg skal opp tidlig i morgen og på startkurs på sykehuset, men vi ses i morgen. Takk for at dere så på livesendinga. Takk for at dere så på vloggen vår. Og så snakkes vi i morgen også.